Han må komme helt på baksida til Haikin når det er 150 meter igjen. Haikin har ikke vært med å kjempe om sprintsekundet og kom fra ingensteds der og gikk eventyrlig bra i baken. Bauer er bra med. Og Colonia, kan, og Colonia får nye bonussekunder. Det går mot finsk seier på denne etappen. Matti Haikin har vel kontroll på dette. Colonia kommer ikke opp. Det blir en finsk triumf. Matti Haikinen tar sin første Tour de Ski-etappe. Så blir det kamp mellom Jax, som tar tredjeplassen foran Gaillard. Ja. Og Gjerdalen best av de norske på en niendeplass. Northug i mål. På en 16.-17. vel. Simen Østensen deretter. Så er det en av franskmenn som faller før streken. Man kom seg over. Men Matti Haikinen. Ja, men du så litt av måten å vinne etappen på. Det var å gå så billig som mulig. Ikke vise seg fram en eneste gang før den siste bakken. Og er det krangling i målområdet? Han virker litt hissig på et eller annet der. Høy temperatur i målgang. Det er mannen til Rita Lisa Roponen som er der. Krangler litt med italieneren Thomas Morigel her med nummer 47. Men det er jo en triumf for Colonia her som tok flest bonussekunder i hele dag med de ti han fikk i mål. Og samtidig var nummer to i mål, så øker til samtlige av sine argeste konkurrenter. Ja, nok en suveren etappe av Colonia og seiler opp som mer og mer som den største sammenlagt favoritten nå. Men Petter Northug får ganske bra ut av dagen.